Nå over til noe helt annet. Vi skal til Florida, der den norske paviljongen ved Epcot-senteret til Disney World kan bli ribbet for norsk innhold. Kritikerne mener paviljongen kan ende opp som ren reklame for Disney-filmen Frost. Et lite stykke Norge, midt i Disneys rike i Florida. Noen myter lever videre uansett Norges profilering, men snart kan mesteparten av både troll og vikinger forsvinne fra den norske paviljongen ved Epcot-senteret. En utdatert norgesfilm fra 80-tallet er allerede byttet ut med Disneys suksessfilm Frost, som delvis skal være inspirert av Norge. Norge har fått tilbud om å investere i paviljongen for å beholde norgespreget. Det antydes opp mot 55 millioner kroner. Tone Nymoen har jobbet med å forbedre norgesprofileringen i Disneyparken i en årrekke. Først gjennom det amerikanske handelskammeret, nå i NHO. Det er et forhandlingsspørsmål, først og fremst. Man kan gjøre lite, og man kan gjøre mye ut av det. Men det er først og fremst med tanke på hvor mange mennesker som besøker paviljongen, og hvor bra markedsføringen er, så er det veldig kostnadseffektivt. Også hovedattraksjonen ved paviljongen, båtturen gjennom Fossestryket, skal bli en Frost-attraksjon. Når alle andre land faktisk blar opp og stiller opp for å oppdatere og fornye sine paviljonger, og da verdens rikeste land blir kanskje litt gjentatt for litt ofte, ikke klarer å få det til, så synes jeg det blir en pinlig affære. I Næringsdepartementet er stemningen avventende for et spleiselag mellom private og staten for å redde Norgespaviljongen. Vi har fått en henvendelse om dette, og har det til vurdering i departementet, og har ikke tatt stilling til saken ennå. Velkommen til oss, Alexander Sjursæter. Du har jobbet som kulturrepresentant ved den norske paviljongen i Disney World, og det er bare noen uker siden du kom hjem etter det siste oppholdet ditt der. Fortell hvordan den norske paviljongen der fremstår nå som du var der i denne siste runden. Ja, altså paviljongen har begynt en omforming til å bli en Frozen pavilion. Altså de har begynt å male om husene, de norske husene. Vi har hus fra Setesdalen, fra Gol stavkirke, der Bryggen i Bergen, Akershus og Ålesund-bygninger. De hadde begynt å male litt om igjen nå, for å passe mer inn med et Frozen-team. Butikken har de målt opp og ryddet plass til å gjøre den om til en meet and greet med Anna og Elsa fra Frozen. Altså da skal de fjerne en rekke produkter. Geir Næss sine produkter ble flyttet ut av paviljongen. Leila og Geir-parfymen. Dale og Helly, det vet jeg ikke helt hva som skjer med, men de blir kraftig redusert. Og altså andre norske importprodukter vil da forsvinne, siden 70% av butikken blir om til en Frozen meet and greet. Malstrøm har de sluttet å pusse opp. De har sluttet å gjøre vedlikehold på den lenge siden. Altså den faller fra hverandre, og vil nå mest sannsynlig bli stengt i oktober eller januar for å bli gjort om til en Frozen attraction. Ja, hvordan er stemningen da blant de som jobber på denne paviljongen? Altså, det er jo trist for mer nordmenn. Vi løper jo rundt i bunad og prøver å representere Norge på en utrolig god måte hver eneste dag for de 10 000 gjester som vi har. Og når vi ser at da Disney ødelegger de norske bygningene og tar ut produkter som representerer Norge og gjør paviljongen mindre norsk for hver dag som går, uten at norske myndigheter bryr seg, så blir vi selvfølgelig veldig oppgitt og bare litt sånn sjokkert. Altså, vi har representert Norge i 25 år, over 25 år der nå, og det er jo 10 millioner årlig som er innom, og vi har så god norgesreklame som vi kunne gjort så mye med i forhold til de små millionene som det koster å pusse opp. Så det er veldig nedrykkende å se at paviljongen blir mindre og mindre norsk, og at Norge faktisk ikke bryr seg. Ja, hva tror du er grunnen til at de ikke bryr seg, som du sier, eller er avventende, som vi så i innslaget her? Vel, altså, de sier det er basert på altså, vi hadde jo en norsk turiststand der frem til Norge sluttet å sponse paviljongen i 2002. Da betalte vi $200 000 årlig for å ha norsk preg på paviljongen. Men når vi sluttet med det, så var det på grunn av at Innovasjon Norge, eller Turistrådet, da hadde hatt undersøkelser på 90-tallet, begynnelsen og midten av 90-tallet,
der de sa at det var ikke så mange som hadde råd og mulighet til å reise over til Norge. Den situasjonen vil jeg si annerledes, fordi at jeg møter daglig folk som sier ja, vi har vært i Norge, vi har lyst til å være til Norge. Nå skal Disney Cruise Line også ha turer til Norge, kan begynne neste år og drar opp alle fjordene. Disney Adventures by Disney er også en mye mer fullbooket turer, så de drar til Norge for å oppleve landet. Altså, vi får jo turister. Det er en stor interesse for dette, men det tror ikke Innovasjon Norge på. Veldig kort til slutt, hva tror du da kan gjøres og kan komme til å bli gjort faktisk for å redde et lite stykke Norge i Disneys verden? Vel, jeg tror at politikere må faktisk finne ut hva paviljongen er. Altså, ingen har vært der, og jeg tror ikke folk vet hva det egentlig er. Altså, jeg tror bare at den lille støtten på $200 000, hadde vi hatt den, så hadde vi stoppet mye av det. Jeg tror også Norge, hvis noen hadde brydd seg og tatt en telefon til Disney og sagt at dette er ikke greit, de kan ikke ødelegge Norges image og representasjon på denne måten. Så enkelt hadde det vært. Det hadde bare vært å opprette en dialog med Disney det. Men det tror jeg ingen har nok mot til å gjøre, dessverre. For det er ingen som bryr seg. Så må jeg også ta med at vi har spurt Innovasjon Norge om de ville være med og snakke med deg. Det hadde de ikke anledning til i denne omgang, men takk for at du var med oss, Alexander Sjursæter fra Stavanger.